Biff stroganoff. Spist brødskive og banan til frokost. Og så en øl til maten må du vel få. Det kostet mye penger. 50 kroner, ja. Sånn krabbe. Og det er også krabbebolle. Den der er veldig god. Det er fiskebolle. Litt om gang, ta det du har lyst til å prøve. Det her er. Det er tofu. Nei. Den var sånn. Den er veldig god. Smaker det godt? Gode. Ja. Jeg kan prøve igjen på den siden, bare for å se. Jeg deler i to, så jeg kan... Hva sånn er det? Det er ikke så sterk. Nei. Hva var det her, ja? Nei, det er ikke det du gjør. Beef, kanskje. Sånn det her, liksom. Og Veronica. Det er greit for meg. Den der har veldig greit sukkerfri. Ja. Enn det mer små er det. Det er krøyde. Det er søtt. Jeg har ikke spist på det borte, altså. Jeg bare... Jeg kan bare spise det med sånne røde pepper eller noe sånt gjør, og... Sier du det? Dagene, og så fikk jeg en sånn boks med pen. To ganger. Som du kjefter deg. Sier du det? Hvor ble det mamma? Mamma, der var hun. Mamma, mamma. Mamma, det er chili. Mamma, mamma. Det er litt blodig i ansiktet. Det der er jo mye å bli mett. Veldig mye å stoppe ut. Skikkelig gæren. Mett. Mett. Veldig mett. Hvordan likte du maten? Veldig godt. Ja. Snilt at vi kan komme her endelig. Og endelig. Endelig. Du får komme flere ganger. Jeg har bare hørt om jeg hopper på den og sett videofilmer og tar vekk. Jeg vil spise det ganske ofte. Hva likte du da best?
For så vidt de fisketingene, de der og... Det likte du? Ja, og de her lange... Alt var godt da, men de fisketingene var best. Det var sånn krabstiks eller hva det var, og de bollene var gode, og det var god smak på alt. Krabstiksene var de også like best. Ja. Og så var det litt sterkere oppi der, men sånn ikke... Jeg kjente jo da det var mer... Det holdt meg et par stykker liksom, så... Men det var veldig godt, jeg synes den var... Blandingen på den smaken var veldig... Ja. Ja, mamma er ekspert. Ja, veldig god. Hun lager det veldig fort da. Du er ferdig. Og så har du sikkert noen egne vriter som er sånn hemmelig. Ja. Jeg skal spørre henne. Hvorfor du bare ser hvor